Kjære alle sammen, hjertelig velkommen til frokostmøtet og Civita på Brød og Sirkus, hvor vi i dag skal diskutere hvordan norsk bistand skal bli mer effektiv. Mitt navn Hans Jakob Hund Thomsen, jeg prosjektleder i Civita og vil i dag lede debatten. Og Civita startet i fjor høst et prosjekt om bistand og utviklingspolitikk, hvor målet å skape mer diskusjon om de kanskje minst debatterte 50 milliardene på statsbudsjettet. Og nylig har vi gitt ut våre to første notater, og mens min kollega Maria Bakken skriver om såkalt best-in-class bistand, som de mest effektive tiltakene innenfor hver sektor, så handler mitt notat om de store avveiningene og dilemmaene som en effektiv bistandspolitikk står ovenfor. Og bakgrunnen jo at det aldri før har vært et større gap mellom globale behov og tilgjengelige bistandsmidler. Og selv om den ekstreme fattigdommen har blitt gått jevnt og trutt ned de siste ti årene, så det estimert at 600 millioner mennesker fremdeles vil leve i ekstrem fattigdom i 2030. Samtidig så har de siste par årene så har antallet drepte i krig og konflikt økt, og klima- og miljøkrisen står ovenfor oss. Så hva kan og bør Norge gjøre? I fjor så var det ingen land som ga mer til bistand som andel av BNI enn Norge. Så hvordan kan vi sørge for at pengene blir brukt mest mulig effektivt? Og hva egentlig utfordringene i bistandspolitikken? Og bør den nye geopolitiske situasjonen få konsekvenser for norsk bistand? Dette noen av spørsmålene vi kommer til å ta opp på møtet i dag, og vi har fått oss med et veldig godt panel til å diskutere disse temaene. Nå har vi Aslaug Toje, som utenrikspolitisk forsker og nestleder i Nobelkomiteen. Litt forsinket, men han kommer snart. Så har vi med oss Erik Solheim, som tidligere leder, utviklingsminister og stortingsrepresentant for SV. Vi har med oss Kari Lene Partipoli, som generalsekretær i Plan International Norge. Som dere ser, så det ikke Dag Inge Ulstein på kanten her, som dessverre ble syk, men vi fikk heldigvis med oss Eirik Mofoss, som tidligere fagdirektør i Norad og nå leder av den nye tankesmien Senter for langsiktig politikk. Og jeg tenkte å starte litt sånn generelt, med litt sånn overordnede spørsmål før vi kommer litt i gang med diskusjonen om norsk bistandspolitikk. Det egentlig litt om synet deres på bistand, ikke sant? Hvor viktig egentlig bistand i møte med de store globale utfordringene vi kan stå overfor? Jeg kan starte med deg, Erik. Du har jo hatt ansvaret for disse pengene. Bistand et effektivt verktøy for å bidra til global utvikling? Svaret helt kort at bistand et lite og relativt ubetydelig, men av og til virkningsfullt verktøy. Men det helt ekstremt overdrevet i den internasjonale debatten. For eksempel når vi har klimakonferanser, og jeg på dem alle sammen, så snakker man som om det bistand fra de rike landene som kommer til å avgjøre klimakrisen, mens vi ikke den minste lille nærhet av det. Da bistand ble oppfunnet av John F. Kennedy med fredskorpset, eller absurd nok i Norge av Håkon Lee, så visste man nesten ingenting om hva som virket. Det var bare USA, Vesteuropa og Japan som hadde utviklet seg, som hadde veldig liten erfaring, og det var veldig lite kunnskap og forståelse om hva som bringer land ut av utvikling. Nå nær alle land i Asia, mellominntektsland. Fattigdommen i verden dramatisk synkende. Det argumentet for at den kanskje har gått ørlig rann opp igjen etter covid. Jeg tvilende til det, men det kan tenkes. Men over tid det en dramatisk reduksjon. Mange flere barn går på skole. Forventet levealder dramatisk økende. Forventet levealder i Kina passerte nettopp forventet levealder i USA. Forventet levealder i India nå på vei til å bli 70. Den var 28 da India ble selvstendig etter 2. verdenskrig. Så det en dramatisk forbedring. Og for å sette på spissen hva som virker, så jeg sammenlignet to land som i absolutt ytterpunktet av suksess og fiasko. I 1955 var Sør-Korea og Madagaskar om bunn og grunn like rike. Så Madagaskar var litt rikere per innbygger enn Sør-Korea, og alle trodde Madagaskar hadde mye bedre utsikter. I motsetning til Sør-Korea har de for eksempel masse råvarer, og ligger bedre plassert til i forhold til europeiske marked. Vel, nå gjennomsnittsinnbyggeren på Madagaskar, et av de få land i verden, fattigere enn de var i 1955. Gjennomsnittsinnbyggeren i Sør-Korea 390 ganger rikere enn de var i 1955. Tenk på det tallet. 390 ganger rikere. På 1950-tallet ante ikke folk at de skulle spise i Seoul. Mange døde om vinteren for det var for kaldt. Nå dette et av verdens rikeste og mest suksessfulle land, med globale brands som Samsung og Hyundai. Bare du går til gata her, så ser du Sør-Korea. Og min datter hører på K-pop,
kona mi ser på K-drama, og Sør-Korea er nå mest etter USA den viktigste kulturelle makt i verden. Hva er forskjellen? Hvorfor gikk det så galt i Madagaskar, som er den grelleste fattigdom jeg har sett de siste 10 årene, er i Madagaskar. Der har de rikshår som dras av en mann, sånn som du hadde i India på 1990-tallet, men som er helt utenkelig noe annet sted i Asia. Jeg har ikke sett noe annet sted i Afrika heller. 3 ting. Sør-Korea hadde en utviklingsorientert, sterk politisk lederskap. Ja, diktatorisk, en høyreorientert, brutal militærdiktator Park Chung-hee, men han ønsket å utvikle landet, og han var ikke personlig korrupt. Madagaskar hadde et halvkommunistisk styre med gale politiske ideer og gjennomført korrupte ledere. Punkt 2. Sør-Korea satset på en markedsøkonomi, åpning mot verdensmarkedene, og gjennom det så skapte de Samsung og Hyundai og Kia og alle de andre selskapene vi kjenner. Og 3. Sør-Korea satset massivt på utdanning. Jeg vil ikke si at det ikke er andre faktorer også, men disse 3 er det viktigste. Sterk stat med utviklingsorientert ledelse, satsing på markedsøkonomi og utdanning. Hvordan kan bistand påvirke disse tingene? Bistand har nær ingen påvirkning på om et land velger de riktige lederne, eller gjennom militære og andre prosesser får fram de riktige lederne. Vi er nær null. Men USA har en uendelighet av ganger forsøkt seg på å styre hvem som skal styre andre land. Det har nesten alltid vært mislykket. Det har vært noen tilfeller av suksess, men stort sett når USA har arbeidet med regimeskifter i andre land, så har det endt med fiasko. Til slutt til og med ofte en bumerang som har truffet amerikanerne midt i trynet, som for eksempel når de bidrar til, å forsøke å styrte regimen i Iran, for å ta et eksempel, eller Guatemala, eller du kan nevne en serie andre eksempler. Så på styringssett har vi lite. Vi har prøvd å gjøre noe. Jeg var for eksempel engasjert til å forsøke å bidra med antikorrupsjonstiltak i Madagaskar, sammen med Eva Jolie, store norske korrupsjonsjegeren. Men når vi skjønte at den mest korrupte mannen i landet var presidenten, så ble det vanskelig å gjøre det. Markedsøkonomi, jo, der kan utlandet bidra ganske mye. En av grunnene til at Sør-Korea var så suksessfulle, var at amerikanerne og Vesten åpnet sitt marked for sørkoreanske produkter. Det var ikke bistand, men det var åpning av markeder. Uten det ville aldri Samsung eller Hyundai kunnet kommet opp. Og utdanning, jo, bistand kan bidra noe, men tenk på tallene. 98,5% av all utdanning i verdens fattige land betales av enten skattebetalerne i det landet, eller av mor og far og en tante og onkel som vil hjelpe lille Erik fram i verden for å hjelpe seg selv og familien gjennom det. Mellom 1 og 1,5% av utdanning i verdens fattige land betales gjennom bistand. Da må vi slutte å snakke som om det er vi som bringer utdanning til verdens fattige. Når Erna Solberg-regjeringen, og jeg er ikke kritisk til det helt tatt, ønsker å satse mer på utdanning i fattige land, så snakket vi i Norge som det var vi som brakte utdanning til verdens fattige. Vel, den økningen i norsk bistand til utdanning i verdens fattige land var 1/14000 av kostnaden ved utdanning for verdens fattige. Så la oss ikke i hvert fall snakke som om den 1/14000 er det avgjørende. Denne bør ikke være skadelig, det kan være fint. Mange frivillige organisasjoner gjør gode ting, men det store bildet handler om godt styresett, ikke nødvendigvis demokrati, men godt utviklingsorientert styresett, markedsbasert økonomi og utdanning. Til slutt, kan bistand være skadelig, ikke bare at det ikke virker så mye som skal? Mitt svar på det er ja, den kan ofte være skadelig. Det skadelige ligger i at du skaper inntrykk av at gaver er det som bringer deg framover. Hadde en gavebasert bistand vært veien til lykke, så, unnskyld at jeg er vulgær, men da ville Tanzania vært et av verdens rikeste land. Ikke Sør-Korea. Men gaver har det ved seg at de skaper en avhengighet. Veldig ofte eksisterer prosjektet bare så lenge det er noen utlendinger som er der og driver det. Så stopper det. Og det forkludrer hele tankegangen i landet fra å satse på en produktiv økonomi til å motta gaver. Som klimaforhandlingene snakkes det som om det viktigste er hva de rike landene skal gi til de fattigste, i stedet for å se på hvordan India og Kina og andre utviklingsland nå driver hele den grønne økonomien. India og Kina er jo langt foran Vesten i den grønne økonomien,
Men vi snakker i klimaforhandlingene som om det er gave fra Vesten som skal drive den grønne økonomien. Så det forkludrer tankegangen, selv om prosjektene i seg sånn ofte kan være gode. Jeg skal komme tilbake i debatten til hva det er fornuftig å gjøre, men det viktige er å plassere bistand som et lite, av og til verdifullt virkemiddel, men det er den brede politiske prosessen av politisk lederskap og markedsbasert økonomi som bringer folk ut av fattigdom. Ja, Kari Lene, du leder jo en bistandsorganisasjon. Har vi en tendens til å overvurdere egentlig effekten av bistand, og i norsk bistand også? Jeg er enig i det at bistand, vi ikke må snakke som om er bistand som redder verden. Og det ender vi veldig ofte opp med å gjøre når vi har denne type debatter, og når vi snakker om Norges rolle som en stor og seriøs bistandsaktør. Og det skulle ikke forundre meg om vi også ender opp der, at dette, vi kan gå i den fella også her i dag tidlig, i dag morges. Men bistand er én pengestrøm. Det er, og den er bare en del av det store globale systemet. Det er klart at det som går til privat næringsliv, det som går til, til militære, det er mye større pengestrømmer, og faktisk også det som er overføringer fra migranter tilbake til opprinnelsesland, er større pengestrømmer enn bistand. Så det er jo en edruelighet som vi alle må ha med oss inn i det arbeidet vi gjør. Men så er jo spørsmålet, hvordan bruker vi de pengene, den innsatsen, den kompetansen som hele bistandsmiljøet har fornuftig? Og hva bruker vi det til? Det er en intensjon bak bistand, og den bør vi være veldig, veldig bevisst. Jeg har lyst til å si at det er veldig, veldig fint at vi nå igjen har en bistandsdebatt, den kommer og går, og at bistandsdebatten akkurat nå ikke handler om 1%, men handler om innholdet i bistand og hvordan det er vi skal bruke det. Jeg tenker bistand må aldri være en erstatning til godt styresett, det må aldri være en erstatning til samfunnsutvikling og ansvar for egen nasjon og samfunn, og så videre. Men det er helt klart, tenker jeg, at når vi faktisk som verdenssamfunn har kommet dit, at barnehelse har blitt bedre, barndødelighet har gått ned. Vi ser at verdenssamfunnet lykkes ganske godt med de første årene, leveårene til barn. Det er blant annet også mindre forskjeller mellom jenter og gutter de første årene. Der har bistand spilt en katalytisk rolle, man har påvirket. Vi har vært de som har brydd oss om noe som kanskje ikke politikerne, mange korrupte, og det økonomiske systemet, markedssystemet, har brydd seg om. Det er også en vaktbikkjerolle her som er ekstremt viktig, og som er ekstremt viktig å bygge demokrati. Jeg representerer sivilt samfunn, og det vi er nødt til, jeg mener i hvert fall, at vi er nødt til å mene at både likestilling, rettighetsarbeid, LHBTQ+-rettigheter, alt dette er veldig viktige deler som av det å skape frie samfunn, gode samfunn, hvor vi har mulighet til å velge selv basert på hvem vi er som individer. Og der kan bistand spille en stor rolle, og der spiller bistand en stor rolle. Og bistand står ofte i motvind. Vi tar opp tema som ikke er populære, men som er viktige for folk. Det aller største utfordringen med bistand er at vi er donorstyrt. Vi er styrt nettopp etter mange politikers lyst til å stå i en glans. Vi er ikke nødvendigvis behovsstyrt. Så det bygges systemer og politiske glans da, som former hvordan vi gjør bistand. Så jeg har lyst for meg i min dagligdag, så er å utfordre det donorstyrte, og da snakker jeg ikke nødvendigvis om norske donorer, det kan være de store donorene, en veldig viktig del for at vi kan jobbe med det vi mener er det aller viktigste. Og når vi utvikler politikk, så bør vi jo absolutt lytte til de det handler om, ikke mest til det norske Stortinget, eller for så vidt lobbyister. Sånn at dette er noen av de store dilemmaene i det vi gjør, men bistand har en effekt, en funksjon, og er en viktig del, særlig sånn som verdenssamfunnet ser ut i dag, så kan bistand spille en stor og viktig rolle. Men det er bare en av pengestrømmene, det er bare en av innsatsene, men det betyr ikke at vi ikke skal gjøre det godt. Du nevnte litt sånn skrekkeksempler og så videre. Jeg mener jo at et godt eksempel er noe av det man har fått til for eksempel barnehelse og barns første leveår.
Så kan jeg jo også vært med å se ting som ikke fungerer like godt, og dette med avhengighet er jo ekstremt viktig, og når man ser for eksempel strategier og politikkpapirer som er skrevet i et land som Malawi, så er det jo ofte skrevet nesten som en bistandssøknad, nesten sånn som vi skriver en søknad til Norad. Og det er klart, da er man nødt til å gå inn som en giver, som Norge er, og gå inn kritisk til en ting er disse flotte papirene, men dere har jo også et ansvar for å implementere dette. Så det er klart det kan skapes negative avhengigheter i dette systemet, som i alt annet, vil jeg si. Erik, hva tenker du? Hvilken rolle spiller egentlig bistand i utviklingsarbeidet? Jeg synes dette fokuset på at den ubetydelig blir litt feil, fordi det aller meste vi gjør her i Norge er ubetydelig i den store verden. Når jeg kommer på jobb, og vel om jeg skal smile og si hei til en kollega, så er det ubetydelig i den store verden. Men det betyr ikke at jeg ikke skal gjøre det, for det kan gjøre verden til et litt bedre sted, og det koster meg utrolig lite. På samme måte så mener jeg at hvis 98,5% av all verdens utdanning er finansiert av landene selv, og vi til en så lav kostnad kan være med og hjelpe at enda flere millioner barn får utdanning, så betyr det noe. Eller for å bruke tall på en annen måte, 50 milliarder kroner det norske bistandsbudsjettet. La oss si at vi deler ut 5000 kroner per ekstremt fattig husholdning. Så det er 10 millioner fattige husholdninger hvert år som kan få dobla kanskje sin husholdningsinntekt. Til en så lav kostnad som 1% av norsk bruttonasjonalinntekt, i et land der vi tjener 20 ganger statsbudsjettet ekstra et eneste år på at olje- og gassprisen øker. De siste tre årene så tjener vi 10-20 ganger bistandsbudsjettet i superprofitt. Det er en ekstremt lav kostnad for oss å gi bistand. Samtidig så kan vi løfte da, si 10 millioner husholdninger til et høyere nivå i husholdningsinntekt. Kanskje over fattigdomsgrensa. Fattigdomsgrensa er så lav at de er fortsatt fattige når de kommer til over. Men levestandarden har utvilsomt gått opp. Så jeg tenker dette med hva som er betydelig og ubetydelig, det spørs litt hvordan vi ser på vår rolle i verden. Det jeg er opptatt av er at hvis vi, det vi skal snakke om her i dag, er bistand effektiv. Og det er viktig enten vi hjelper 1000 eller 10 millioner familier. Hvis vi kan utrette dobbelt så mye for samme kostnad, så har det en stor verdi for verden. Og der tror jeg det er mye vi kan ta for oss. Bare et annet eksempel, Tanzania. Så jeg er jo enig i at Tanzania har fått mye bistand. Det har ikke gått så langt som vi kanskje skulle håpe. Det er det landet utenom Ukraina som har fått mest norsk bistand gjennom tidene. Det er vel kanskje den 40 milliarder totalt historisk. Men det har skjedd ting i Tanzania. I 1990 så var barnedødeligheten i Tanzania 16-17%. I dag er den 4-5%. Det betyr 200 000 barn kun i Tanzania hvert år som overlever. Det tenker jeg betyr noe. Og hvis vi hadde gjort bistand enda mer effektivt, om vi hadde vært enda mer opptatt av deres behov, av å bruke kunnskap til å støtte de mest effektive tiltakene, så tror jeg også vi kunne kommet enda lenger. Så det er kanskje min hovedappell. Spørsmålet er viktig. Bistand er viktig for mange. Den er mindre viktig enn Kina og Indias vei ut av fattigdom og løfte sine hundrevis av millioner mennesker til et høyere velstandsnivå. Men det koster oss så lite at det skulle bare mangle. Tenkte å spørre deg litt videre, Erik, for å du gikk jo ganske hardt ut i Morgenbladet, tok et kraftig oppgjør med norsk bistandspolitikk, hvor du nevner noe som Kari-Lene er inne på, om at bistand blir liksom offer for politikernes glans. Kan du si litt hva du mente med denne kritikken? Og som du sier, da, bistand er viktig, men hvordan kan den bli enda mer effektiv, og spesielt i det norske tilfellet? Så dessverre så mener jeg at ideologi og politiske preferanser for avisoverskrifter for å spille på det media er opptatt av, alt for ofte settes over fag og kunnskap. Så jeg mener det er primært tre problemer i norsk bistand. Det ene er manglende evne til prioriteringer. Vi tør ikke si at noe er viktigere enn noe annet. Utviklingsministeren kaller det uverdig av meg å sette viktige formål opp mot hverandre. Men da mener jeg hun totalt har misforstått politikernes rolle. Politikken sin viktigste rolle er valg og bortvalg.
eller prioriteringer. Du må velge noe, og så må du velge bort noe annet. La oss si at du jobber på en legevakt. Det er lang kø. Den er overfylt på venteværelse av folk som ønsker å få hjelp. Det er ikke sånn at du kan velge å ikke prioritere. Du kan velge å si at vi tar first in, first out. Eller du kan velge å si at vi skal hjelpe de eldste først, eller de som har mest akutte sykdommer. Men det er fortsatt et valg. Enten du lar det være et bevisst valg, eller tilfeldig. På samme måte kan du ikke velge om vi skal prioritere noe i bistand eller ikke. Så det at regjeringen ikke er villig til å si at vi skal prioritere noen områder, enten tematisk eller geografisk over andre, mener jeg er feikt. Det andre er denne manglende erkjennelsen av hvor viktig kunnskap er. At noen tiltak er veldig mye mer effektiv enn andre. Og jeg liker å si at noen ting er 10 eller 50 ganger mer effektiv enn andre. Og ja, det mener jeg, innenfor ulike sektorer så kan det dokumenteres godt i forskningen. Men om så noe bare 10% mer effektivt. Sånn, la oss si vi kunne hjelpe 11 millioner familier ut av fattigdom i stedet for 10 millioner. Det betyr all verden for en million mennesker. Og det tredje jeg mener gjør at norsk politikk kanskje soler seg litt for mye i glansen og gir opp en stor mulighet til å gjøre verden til et bedre sted, er at vi er alt for villige til å ta penger fra de som har minst og gi det til tiltak som vi er opptatt av, kanskje er viktige for oss selv, som geopolitikk, som marin forsøpling, som klimautslipp, kutte utslipp i utviklingsland, for at vi skal få en bedre verden. Men dette kalte jeg i Morgenbladet for en omvendt Robin Hood-strategi, fordi vi er verdens rikeste land. For oss er alle disse sakene viktige. Men når vi først har satt av 1%, og Stortinget har støttet, et bredt forlik på Stortinget har støttet at vi skal gi 1% av vår bruttonasjonalinntekt til å utvide ekstrem fattigdom, da mener jeg at det ikke er de som bør betale når det blir krig i Ukraina. Da er det vi som bør ta den ekstra regningen. Ja, Eirik, du har tegnet deg. Er du enig i kritikken som Eirik kom med og norsk bistand er? Jeg er veldig enig i det moralske utgangspunktet som begge dere har, nemlig at vi er et av verdens rikeste land. Vi har råd til å gi mer til det fattige, og vi har en moralsk forpliktelse til å hjelpe land og folk som ikke er så lykkelig heldige som oss. Men det kan ikke fritas for å stille spørsmål. Hva virker, og hva virker ikke? Alle vi er enige om at vi skal ha et godt helsevesen i Norge, eller en god utdanning i Norge, men likevel foregår en debatt om hva slags utdanningspolitikk. Det var for eksempel veldig fint å få Kristin Clemet inn som utdanningsminister, for hun gjennomførte fornuftige reformer av norsk skole, som forbedret norsk skole, så vi får mer igjen for pengene, takket være at Kristin var utdanningsminister, og skapte et fokus på læring i norsk skole. Og akkurat samme må vi tenke rundt bistanden. Vi må legge vekt på det som vi nå vet virker, og gjøre mindre av det som ikke virker. Og absurd nok, jeg kan si denne tenketanken, da jeg var utviklingsminister, så fikk jeg en vedvarende kritikk om at jeg var høyreorientert. Og det var fordi jeg stilte spørsmålet, hva virker? Og hvis det er høyreorientert, så kjenner jeg åpent at jeg er høyreorientert. Vi kan jo ikke si at vi bare skal sende penger til Ullevål sykehus, uten å spørre om hvordan vi får bedre og flere operasjoner ut av de pengene. Og akkurat samme logikken må vi bruke på bistand. Min kollega den gangen i Storbritannia, da var den konservative utviklingsminister Andrew Mitchell, sa noe som var enda mer kontroversielt. Han sa vi må ha value for money. Men opplagt, er det ikke opplagt at vi må ha det? Vi bruker altså 50 milliarder. Må vi tenke ut hvordan bruker vi det på en best mulig måte. Og la meg da si noe om hvordan vi skal bruke det. Først og mest opplagt er at vi må bruke mye mer som risikoavlastning for private produktive investeringer. For det er det som driver utviklingen. Det er det som brakte Sør-Korea og Kina og India og Indonesia og Vietnam opp. Det var jo produktive næringsinvesteringer. Hvis du har 1 milliard kroner eller 1 million kroner og lurer på, skal jeg investere dem i solenergi i Kina? Risiko nær null. Skal jeg investere dem i India? Risiko veldig nær null. Skal jeg investere dem i den sentralafrikanske republikk eller Kongo? En betydelig risiko. Den risikoen må tas av offentlige midler. Det er ingen andre som kan gå inn og ta risikoen for den typen investeringer i vanskelige land. Og en mye større del av bistandsbudsjettet burde settes av til risikoavlastning. Da får man også mye mer igjen for pengene, for
en fjerdedels risikoavlastning og 3/4 private investeringer, som de aller fleste tilfeller går bra, betyr at du får 4 ganger så mye igjen for de samme kronene. Det er en veldig effektiv måte å bruke bistand på, som vi gjør mye mer av. Og det er ikke noen motsetning lenger mellom grønn og utvikling, for det er akkurat det samme. Hvert land i verden som flytter penger fra kull til sol, sparer penger. Sol er den billigste energiformen alle steder i verden. Gamle dager hvor det kostet ekstra å gå inn i sol, da var det jo en kostnad med det som kanskje måtte tas av bistanden. Men nå er det den private økonomisk mest lønnsomme måten, men i vanskelige steder må det garanteres. Bare si en annen ting som vi vet virker. Cash-overføringer til de fattigste, hvor de selv velger hva de skal bruke dem på. Utdanning for barna mine, helse for min onkel, eller for den del om jeg ønsker å kjøpe litt kosmetikk, men jeg bestemmer. Og mest av de mest fantastiske utviklingshistoriene i verden nå er India. Et minutt bare. Jeg var i den indiske delstaten Madhya Pradesh nylig. Det var en av de fattigste områdene i et av verdens fattigste land, i hvert fall til nylig India, med stammebefolkningen der. Så spurte jeg, hvor mange av dere har fått penger på deres digitale bankkonto direkte fra statsminister Modi? Det er sånn det ble presentert i India. Alle! Absolutt alle rakte opp hånda. Og når jeg spurte om andre veldig kreative indiske systemer for å gi makt til de fattige for å bedre sine liv, igjen nesten alle hadde fått penger for å bygge toaletter på landsbygda, for eksempel, og ganske mange for å bygge hus. Og dette gir jo makt til folk. I gamle dager så skulle gi penger til en fattig på landsbygda i Madhya Pradesh, kanskje 20% ville kommet fram, for du måtte gi til den provinsen, som hadde gitt til, eller staten som heter India, som hadde gitt til fylket, som hadde gitt til landsbyen, og fattige måtte gå til de rikeste landsbyen og trygle og be om å få litt igjen av det. Nå går alle 100% inn på en digital bankkonto. Dette er bare mulig fordi alle indre har et nummer, og alle selv de fattigste har en digital bankkonto. Så hjelper land å få til dette og gi penger slik at det kan overføres penger direkte til de fattigste. Om det så er 300 kroner måneden, så er det en enorm forbedring for en som ikke har noen ting. Karolina, du tenkte? Bare for å hekte på da, hvor liksom bistand kan ha en funksjon på en del av de gode eksemplene som du har. Ikke sant? Norfund er en veldig viktig aktør i norsk bistand, og for penger over bistandsbudsjettet er med å ta nettopp gjøre noe av det og hindre dem opp for den store risikoen som investeringer kan være. Men når det skapes arbeidsplasser, når det gjøres økonomiske investeringer, så er det jo også viktig at man får noen til å jobbe, at alle har tilgang på de jobbene. Her kan jo nettopp en del bistandsprosjekter være med å pushe i riktig retning, sånn at den jenta som skal ha disse jobbene ikke er gravid når hun er 16 år. Altså, dette er jo en av de største utfordringene for jenter i utviklingsland, er død ved komplikasjoner ved tenåringsgraviditet. Ikke sant? Her er bistand med å sette fokus på det. Bistand med å jobbe sånn at hun kan jobbe. Få den jobben, ha bestemme over egne penger, og faktisk være med på den samfunnsutviklingen og få en del av det. Sånn at her kan man være nettopp en som er med og bygge noen av de sammenhengene som vi trenger, sånn at dette ikke blir investeringer som kun gavner de som allerede har mye. Dette er en del av hele utviklingsperspektivet, hvor bistand er med og pusher i riktig retning. Så er læring i bistand viktig. Og her er det ikke sånn at bistandsbransjen, tror jeg ikke vi skal si, er den som er fremst i skoene her alltid. Men når det gjelder akkurat cash-overføringer, så har det vært brukt nå i 15 år, og er et ekstremt viktig verktøy. Og vi ser at folk tar de riktige valgene for seg og sin familie når man får penger. Og i mange kriser så trenger man også at penger kommer inn i markedet, selv i de mest kriserammede områdene. Ikke sant? Men når du gir penger, så kan du også gjøre flere ting. Du kan også, for eksempel, som vi og andre organisasjoner gjør, at når du gir penger til for eksempel tenåringsjenter, unge kvinner, så kan man også ta med læring i entreprenørskap, i regnskapsføring, i å kunne starte egen bedrift, sånn at dette her får en også videre utviklingseffekt. Men ja, pengeoverføringer er et viktig verktøy som brukes mye.
Utdanning, ekstremt viktig. Det er selvfølgelig hovedansvaret til land å sørge for utdanning til alle. Og vi kan ikke sette opp egne systemer som går, som jobber på tvers, eller som blir noe som bare fungerer så lenge det finnes penger til det prosjektet. Vi er nødt til å sette opp systemer som nettopp forsterker. Sørge for at jentene blir på skolen når de får menstruasjon. Sørge for at både jenter og gutter fullfører. Nå har vi sett at man har fått det ganske mye de første årene, men hva skjer når man nettopp blir tenåringsjente? Her er det ikke sånn at, at det er sånn at private investeringer nødvendigvis per bare av seg selv fører til at da også jentene fullfører videregående eller bare ungdomsskolen og videregående skole, ikke sant? Så her bistand kan ha den katalytiske effekten. Noe helt annet er jo samarbeid mellom bistandsorganisasjoner og det private næringslivet, både her i Norge, men primært i de landene som de pengene brukes. Det er det jo alt for lite av. Og det er jo nettopp en måte hvor man også kan få for eksempel satsninger på mobilteknologi til å brukes fornuftig. Det handler om tilgang til mobilteknologi, det handler om å være digitalt digital literacy, da, som det heter på bistandsk, sånn at du faktisk kan bruke denne mobile teknologien til å skaffe deg arbeid, og så videre. Sånn at det er nettopp disse her katalytiske effektene som god bistand har, hvis vi lærer av våre feil og gjør det som fungerer best. Erik, du skal få ordet etterpå, men først må jeg introdusere deg, Asle. Du er jo, som tidligere nevnt, utenrikspolitisk forsker og nestleder i Nobelkomiteen. Hva er det du på en måte tenker er de store utfordringene og problemene egentlig ved norsk bistand? Vel, nå som du starter med Nobelkomiteen, så må jeg jo da starte med å være veldig tilhenger av mikrokredit og den type ting, da, siden vi ga Nobels fredspris til Yunus. Så jeg vet ikke om jeg kan konkurrere med mine medpanelister til å gi de beste svarene på hva vi burde gjøre. Det tror jeg det kan bedre enn meg. Hva vi kommer til å gjøre, tror jeg jeg kan bidra med. Saken er at når vi går veldig langt tilbake til når vi begynte med bistand, så startet vi med bistand av de aller best tenkelige årsaker. Vi ønsket å, vi kalte det uhjelp. Utviklingshjelp. Vi ønsket å få hjulene i gang, litt av Marshallplanen, ikke sant? Spre den type tenkning. Ganske kort tid etter det så ble bistanden overtatt av den kalde krigens logikk, og Arne Westand har skrevet en veldig god bok om dette. Jeg tror at den samme logikken er i ferd med å dominere mer og mer innenfor bistanden. Saken er at bistand er en sånn ting som er enhver ting for enhver mann. Vi hører det. Ambisjonsnivået på vegne av bistand har alltid vært veldig, veldig høyt. Det er veldig stort rop at vi kan avstedkomme en hel rekke og mengde med ulike positive resultater. Vanligvis så viser det seg i evalueringsrapportene at så enkelt var det ikke, hverken med digital kompetanse eller andre ting. Og derfor så er bistand sånn utsatt for geopolitikk, fordi man kan begynne å vri på hvordan vi gir. Og det vi har sett i Norge, som nok er en av de mest renhårede giverne som finnes, at vi har sett at politiske og internasjonalt geopolitiske målsetninger blir en stadig større del av bistandsprosjektet, eller bistandspolitikken. Vi har gitt Ukraina 8,7 milliarder kroner, som naturligvis har alt å gjøre med den situasjonen Ukraina er i nå. Vi ga 23,8 milliarder kroner i bistand til Afghanistan, og ingen kan vel si at vi ville gitt 23,8 milliarder kroner til Afghanistan hvis vi ikke hadde okkupert landet. Det hadde nok ikke vunnet bistandsgaloppen Afghanistan. Palestina, som jo er aktuelt nå om dagen. Det vi ofte glemmer i Norge er jo at det er jo ingen som har betalt så mye for Israels okkupasjon som Norge. Vi har betalt 14,5 milliarder kroner til de palestinske selvstyremyndighetene, på tross av at vi alltid har visst at de har vært gjennomkorrupte. Alle evalueringer tilsier at de har vært gjennomkorrupte. I Afghanistan, vi visste at de var gjennomkorrupte. Jeg skrev at Ukraina også har betydelige korrupsjonsutfordringer, og så skulle alle sammen liksom bli sjokkerte over det, på samme måte som at alle ble sjokkerte over at jeg sa det når det gjaldt både palestinerne og Afghanistan. Jeg tror at vi kommer nok til å se at bistandspolitikken, på samme måte som på høyden av den kalde krigen, kommer til å
sammenblandes med forsvarspolitikk. Det kommer til å sammenblandes med vestlige geopolitiske målsetninger, altså at vi overser korrupsjon og vanstyre i stater som er på vestens side, på grunn av at vi er ikke the only game in town lenger. En ting som jeg sikker på at Erik har nevnt, men som Erik pleier å nevne, er at vi har sovet litt grann når jeg tror at vi ikke helt forstår hvor mektig Kina er. Hvor lange skygger emiratene kaster. Det er ikke bare Vesten som bestemmer lenger. Og det jeg vil advare mot, siden jeg er sikker på at mine medpanelister er mye hyggeligere mennesker enn meg, så jeg har sikkert snakket om alt det fine vi kan få til for bistand, mens jeg vil undersøke hva vi må forsøke å unngå. Og det vi må forsøke å unngå er å ende opp der vi endte opp på 1970-tallet, hvor vi ser at veldig mye av det vi gjør og kaller bistand egentlig ikke er bistand. Og det tok ganske lang tid gjennom 1990-tallet å få viklet bistanden ut av alle andre målsetninger. Og så tok det ganske kort tid før vi begynte å vikle alt sammen inn igjen. Så jeg tror at dessverre så kommer nok bistanden i større grad til å minne om det vi så på 1970-tallet, der bistandspenger kjøper både kalasjnikover og korrupte ledere. Fordi det handler ikke lenger om økonomisk utvikling, det handler om geopolitisk dominans og det å forsøke å demme opp for ulike aktører. Beklager. Nei, det går fint. Erik, du tente så fort Asle fikk ordet. Ja. Ja, jeg må egentlig bare spørre deg, Asle, før jeg kjører mitt lille spil på mikrokredit. Jeg mener jeg har hørt at du også har lest forskningen på mikrokredit og alt det kritiske som har kommet opp. Du har gjort verre enn det. Jeg har vært med og evaluert mikrokredit. Jeg har veldig liten tro på det, men men det var bare i de tilfellene jeg evaluerte, så viste det seg å være langt. Det var ikke en silver bullet, det er jo sånn som er allting med bistand, at det kan gjøres godt, og det kan gjøres dårlig. Ja. Men i motsetning til kontantoverføringer, som jeg er veldig glad for å høre det bred støtte til her, det er ingenting utenfor helsesektoren i bistand som er så godt evaluert som cash transfers. Det har betydelige effekter på en lang rekke faktorer. På likestilling, på ulikhet, på ernæring, på helse, utdanning, jobbskaping. Folk jobber faktisk mer i utviklingsland. Når de får ekstremt fattige, får mer penger, så blir de ikke late å sitte hjemme. De tar mer risiko og jobber mer. Men i motsetning til cash transfers, så har mikrokredit ganske kjapt fått en ganske stor forskningsmengde, og både artikler og eksperter mot seg. Junus fikk fredsprisen i 2006-2007. Det var vel bare et par år senere at det begynte å komme store studier som viste at mikrokredit ikke bare ikke var en silver bullet, men jeg vet ikke om det var en bullet i det hele tatt. Fordi for veldig mange virker det ikke. Den andre måten å beskrive mikrokredit på er forbrukslån. Så jeg vet at det er mange i Norge som jobber med dette, vet at det kan brukes på en måte som gir positive effekter. Men jeg har til gode å se gode argumenter for å bruke det, utenom helt spesifikke situasjoner, i stedet for cash transfers. Og bare for å nevne hvor tydelig det er at forskningen er gått denne retningen. World Food Program, altså verdens matvareprogram, som er en organisasjon startet med det formål å bekjempe sult og dele ut mat, deler nå ut 40% av hele budsjettet sitt som kontantoverføringer. På grunn av det Kari-Helene sa, sånn, det skaper ringvirkninger av økonomien. På grunn av det Erik sa om at det ikke alltid de trenger mat. Faktisk ganske ofte ikke. Så det leder til en rekke andre positive ting. Så bare kjøp på det jeg nevnte om at vi må passe oss ikke vi går i den fella at vi primært vil bistand som ikke egentlig er bistand. Og det er det jeg mener vi gjør nå med Ukraina, som jeg mener burde fått 100 milliarder, ikke 10 milliarder fra Norge. Men det burde ikke vært tatt for de aller fattigste i verden. Det burde vært tatt over forsvarsbudsjettet. Det burde vært tatt for oss, for våre ekstraordinære inntekter. Gjerne, for min del, direkte fra oljefondet, fordi det er penger som vi har tjent på en krig som ikke er legitimt våre. Det andre er at denne påstanden om at all bistand med grønn bistand.
Men jeg mener det er helt utvilsomt sånn at hvis vi deler ut 100 kroner for å kutte utslipp og 100 kroner for å bekjempe fattigdom, og ønsker å utrette mest mulig for de pengene, så bør de gå til forskjellige ting. Jeg sier ikke at ikke det finnes ting som har positive effekter på begge deler. Når Norfund bygger investerer i fornybar energi i lavinntektsland, så har det også en bra fattigdomseffekt. Men hvis vi ber Norfund om å investere med en høyere multiple, ta mindre risiko i mellominntektsland, der formålet primært er å kutte utslipp, så er fattigdomseffekten mindre. Om vi bygger ut mer fornybar i Norge, så er ikke det noe fattigdomseffekt. Men det kutter kanskje utslipp. Om vi bygger det ut i Malawi, der får tilgang på elektrisitet, så er det en fattigdomseffekt. Men det betyr, tilbake til det jeg snakket om prioriteringer, valg og bortvalg, så må selv Norfund prioritere hvilke formål de ønsker å optimere for. Og da har det noe å si hvilke mandater de får fra politikerne. Og når nye politikerne våre sier at vi skal satse mer på å kutte utslipp, så går det utover verdens fattige. På grunn av utslipp som enten vi vil ta skylda for det selv eller ikke, så er det i alle fall sånn at det er et globalt fellesgode. Det er noe vi er interessert i også. Det er ikke den primære interessen til verdens aller fattigste, så, selv om de vil bli rammet. Så valg og bortvalg er politikerne sine viktigste oppgaver. Mm. Erik, hva tenker du om dette? Det er jo kjent faktum at på en måte, den tradisjonelle bistanden har blitt mindre, og man har økt bistanden til såkalt globale fellesgoder. Og debatten i hvert fall i bistandsbransjen har jo gått ganske høyt etter at Norad-direktør Bård Vegard Solhjell snakket om bistand 2.0, om sendingutvalgets forslag om å dele opp bistanden i tradisjonell bistand og humanitær nødhjelp på den ene siden, og globale fellesgoder på den andre siden. Tror du et sånt forslag kunne hjulpet for norsk bistand? Jeg tror det er et fornuftig forslag, men jeg er veldig glad i Eirik, men her er vi uenige på akkurat dette, og jeg skal forklare hvorfor jeg har et annet syn. Forrige uke var USAs finansminister Yellen i Beijing. Jeg vet ikke om mange som har merket det, men prøv å høre til hva hun sa til kineserne. Hun sa, nå må Kina slutte å oversvømme verden med billige grønne produkter. Jeg trodde det var det vi hadde ønsket, er det ikke det? Så sa hun at Kina må gå mot selvberging, de skal bare produsere for seg selv. Men det er jo handel som har gjort alle land rike. Det var til og med handel som gjorde USA rike i sin tid. USA hadde en overkapasitet om de kunne selge til verden. Og Kina har nå de tre store, det er elektriske batterier, elektriske biler og solpaneler. Og disse er billigere alle steder i verden enn de fossile alternativene. Så den gamle debatten om kuttet utslipp eller økonomisk vekst er borte. Grunnen til at det går så bra i både Kina og India økonomisk, men India har nå nesten 8% økonomisk vekst, den høyeste av noen større økonomi i verden. I Europa har vi ikke vekst i det hele tatt. Tyskland hadde negativ vekst i fjor. India har 8%. Jo, det er fordi statsminister Modi ser den grønne krisen som en mulighet. En mulighet til å snu økonomien, få nye arbeidsplasser i massiv utbygging av sol og vind. I den indiske delstaten Gujarat bygger nå Adani, Indias rikeste mann, et sol- og vindkraftverk. Det er like stort som all norsk vannkraft til sammen. Et kraftverk. Og vi er ganske stolte av å være 100% vannkraft på vårt elektrisitetsnett. Og Adani er en forretningsmann, han er ikke ideolog. Modi er ute etter å utvikle India på en grønn måte, men å kombinere økonomi og økologi. Så det gamle valget om at vi gjør dette for å få ned utslippene er borte, fordi alle steder i verden er det nå en økonomisk, lønnsom måte å få folk ut av fattigdom på en grønn måte. Og så bare jeg spiste for øvrig middag med Yunus for bare en måned siden i Dhaka. Han er en fantastisk mann. Det er mulig at kritikken av mikrodit er noe for seg. Men Bangladesh er i alle fall en fantastisk utviklingssuksess. Det var et kriseland som ingen trodde kunne gjøre noe, og nå er gjennomsnittet for Bangladesh over gjennomsnittet for India når det gjelder helse, utdanning, kvinner og alle andre sosiale spørsmål. Men så til slutt om den geopolitiske situasjonen. Under den kalde krigen så var alle land i Afrika i praksis tvunget til å velge. Enten var det med Sovjetunionen, eller var det med USA. Og stort sett var det sånn at hvis et land hadde en sovjetisk vennlig ledelse, så sendte USA våpen og økonomisk støtte til guerilla og motstandere av det styret, og selvfølgelig Sovjetunionen tilsvarende hvis et land var tydelig på den vestlige siden. Det var en absolutt katastrofe for Afrika. Og det er det vi absolutt må unngå.
når det nå er mer konkurranse mellom Kina og Vesten. Men konkurranse mellom Kina og Vesten kan også være en mulighet for Afrika. Alle 54 land i Afrika har samme politikk på dette området. Ikke ett av dem ønsker å velge. Da John Bolton var nasjonal sikkerhetsrådgiver for Trump, så ba han afrikanske ledere velge. Han sa, enten er det med oss, eller så er det med Kina. Det var ikke én president eller statsminister fra hele kontinentet som rakk opp hånden og sa, vi ønsker å velge. Alle sammen, alle 54, ønsker å være veldig gode venner med, ha gode personlige forhold til, støtte opp om, få investeringer og bistand fra både USA og Vesten og fra Kina. Og det er det vi virkelig må gjøre hva vi kan for å forsvare i de neste 10 årene. Land i utviklingslands mulighet til å være både venner med oss og med kineserne, få investeringer fra begge. Og hvis vi mener at det er noe kritikkverdig ved kinesiske investeringer, så er det bare et svar. Vi må gjøre bedre. Det er ikke ett land i Afrika som blir imponert over at vi forteller at den jernbanen der bygd av kineserne, den skulle de ikke ta. Men hvis vi har tilbud om et bedre, høyere kvalitet, lavere kostnad, bedre for folk, ja, men da vil jo alle land i Afrika vil heller ta det tilbudet fra Norge eller USA. Så den konkurransen kan være god, men ikke hvis vi tvinger folk til å velge. Karoline, du tenkte. Ja, mange ting å ta tak i, men la oss bare begynne i Bangladesh da, for eksempel. Ja, økonomisk vekst fortsatt, et av de landene i verden som har høyest andel barneekteskap. Det er ikke et godt nytt for enkeltpersonen eller for samfunnsutvikling eller økonomisk utvikling. Og her igjen så er det et sted hvor bistandsmidler kan bidra, hvor god bistand kan bidra. Vi ser at det bidrar. Igjen, hvem har tilgang til den økonomiske veksten? Ikke de aller fattigste, mange fattige i Dhaka også, men ikke sant, her er det noe med å bidra til å pushe i riktig retning, sånn at alle får adgang til den økonomiske veksten som foregår, og at det faktisk blir en samfunnsutvikling. Bangladesh er også et land med Cox's Bazar, en av verdens største flyktningleire innenfor sine grenser. Det er alt for lite investeringer i Cox's Bazar, det er for lite tilgang til utdanning, det fødes, jeg husker ikke hvor mange barn hver dag i Cox's Bazar, og igjen, Bangladesh er ikke nødvendigvis i stand til å helt håndtere den situasjonen. Her må man inn og gjøre, her kan bistand og gjøre en viktig forskjell. Og så er det jo det geopolitiske, altså, vi ser jo det hele tiden. Bistand kobles til Norges interesser og til den geopolitiske situasjonen. Norge har lagd bistandspakker til Etiopia som var knyttet til returavtaler med etiopiske flyktninger til etiopiske papirløse til Etiopia. Her er det gjort ganske mange skittne ting opp igjennom. Som jeg tenker at vi som er i bransjen, er en av våre oppgaver, er å være veldig tydelige på her hvor det blir miks med det. Jeg er helt enig med deg om at det er viktig å vite at de pengene som blir bevilget til etter norske interesser går på bekostning av noe. Og det er ikke nok bistand, selv om vi i verdenssamfunnet utifra de behovene vi har nå, det er for lite. Norge er det eneste landet som går over 1%, eller klarer 1%. Det er 4-5 andre land som ligger på 0,7%. Og bistand skal ikke brukes for våre egne interesser, men realismen er jo at det skjer, og det vet vi. Og det skjer hele tiden. Kontekst er viktig når det gjelder økonomiske cash transfer også. Igjen, man må være litt sånn på vakt overfor alt det som blir presentert som silver bullets. På Gaza akkurat nå så vil ikke pengeoverføringer hjelpe. Det er alt for lite mat. Et egg koster 15 kroner. En pose mel koster opp mot 1000 kroner. Det er ikke penger som da vil gjøre en forskjell, det er faktisk å få inn mat. Men det er noe ekstremt uverdig for en enkeltperson i matutlevering. Det er også en verdighet i cash transfer som også er viktig. Men det er konteksten er vi nødt til å være veldig opptatt av når det skal brukes. Tiden flyr fra oss, men Asle, til slutt her. Altså, vi snakker mye om geopolitikk og egentlig hva bistanden skal oppnå. Er du enig at det er liksom, skal bistand først og fremst bidra til utvikling, eller er det et sikkerhetspolitisk virkemiddel som skal ivareta Norges interesser? Vi snakker med bistand, og bistand vil alltid være slik at den vil være ulike ting for ulike aktører. Ikke sant? Du ser Bård Vegar Solhjell,
når han spekulerer om en bistand 2.0, så forsøker han å innta et sånt veldig internasjonalt perspektiv, fokus på tusenårsmålene. Bistandsaktørene er veldig opptatt. Vi må ikke snakke om våre egne interesser, men selvfølgelig må vi snakke om våre egne interesser. Det er jo våre penger. Så spørsmålet er, skal våre egne interesser være definert som en sånn aggregert egeninteresse, altså tusenårsmålene og den type ting, eller skal vi være mer på returavtaler? Hva jeg måtte mene om det, er egentlig ikke så relevant som liksom den trenden som er, og dette er noe som har virkelig sjokkert meg i løpet av de siste par årene, er hvor utrolig raskt vi i praksis har vendt tilbake til geopolitisk tenkning, selvsentrert tenkning, og hvor bistand, Norge har liksom blitt litt av the last man standing. Så utfordringen for Norge er på den ene siden at vi er en av de siste aktørene som faktisk holder tett på dette, at vi ikke skal gi ut av egeninteresse. Hvis noen ønsker å se hvordan det går med Sverige, burde de lese den nye rapporten «Bistand for en ny æra». Det er som om FRP hadde skrevet det helt alene. Det er den nye svenske bistandspolitikken. Så liksom, det er en ganske betydelig endring der ute. Og så utfordringen for Norge er for det første de utfordringene som vi alltid har hatt i forhold til bistand. Altså, er det effektivt? Er det korrupt? Oppnår vi målsetninger og den type ting? Men jeg tror at det som er ferdig med å tvinge seg framfor Norge er at vi har endt opp med å bli den lille nederlandske gutten med fingeren i diken. Ikke sant? Vi ender opp med å finansiere mange ting som andre ikke finansierer innenfor FN-systemet og andre steder. Ting som noen må betale for, men så vi blir sittende igjen med alt for lite fleksibilitet da, i forhold til hvordan vi skal styre vår bistandspolitikk, hvor veldig mye ender opp med at vi blir liksom den lille røde høna om dere vil. Altså det landet som er en god borger, og som forsøker å se på allmenne målsetninger, men stadig flere av våre venner og allierte ikke gjør det, og har blitt stadig mer selviske i hvordan de disponerer bistandsbudsjettene sine. Og det er helt en sånn fortvilet, for det er jo en allmenning der ute også. Erik, veldig kort før vi åpner for spørsmålene fra salen. Ja. Virker bistand? Ja. Bør den være i vår egen interesse? Nei. Men er det i vår egen interesse? Ja, det mener jeg absolutt. Altså, det går an å få egen interesse av noe. Vi vil ikke at klima skal bli ødelagt. Vi vil ikke at det skal bli store flyktningstrømmer. Vi vil ikke at folk skal lide heller, om vi tar på oss den moralske hatten. Så jeg mener man kan absolutt tenke flere tanker på en gang. Da tenker jeg vi åpner litt for spørsmål fra salen. Jeg tror jeg først var det en der, Maria. Jørn Baltzersen. En klassiker som man hører fra bistand er at et land får midler til å bygge veier. Men de må selv sørge for vedlikeholdet. Så da bygger de veiene for bistandsmidler, og så lar de veiene forfalle inntil de er så dårlige at de får midler til å bygge nye veier. Og mitt spørsmål er, i hvilken grad ser man den type effekter i dagens fordeling av bistandsmidler? Takk. Erik, har du lyst til å starte? Akkurat det er en av hovedgrunnen til at jeg mener at mye mer av bistand bør brukes som risikoavlastning for private investeringer, som kommer med en annen logikk om at prosjektet må være langsiktig lønnsomt og være bærekraftig i økonomisk forstand. Det du beskriver er selvfølgelig en uendelig et eksempel på, og det må unngås. Jeg ser ikke noen annen effektiv måte å gjøre det på enn å vri mye mer over til risikoavlastning for private investeringer. Erik og så Karoline. Jeg tror det er et overdrevent scenario. Hvis vi, spesielt i en borgerlig tankesmie, og mange her er borgerlig, så vil man si at mennesker er en rasjonell økonomisk aktør. Hvis de får en vei og har verdi av veien, så har de også en interesse i å investere i den. På samme måte som at hvis vi gir grunnutdanning til barn i utviklingsland, så har de landene større interesse i også å gi dem universitetsutdanning, for da bidrar de mer produktivt tilbake til samfunnet. Jeg tror ikke det er sånn at de bare da tenker, nei, da lar vi de folkene vente, selv om det er vår egen interesse å hjelpe dem. Karoline? Enig i det poenget, samtidig som det også kan være liksom litt eksempel på god eller dårlig bistand. Da. Har du tatt en utdanningssatsning
altså, la oss si seksualitetsundervisning, da, som noe av det vi jobber med. Vi kan bruke penger, våre penger, på å gjøre seksualitetsundervisning, gjennomføre det i skoler, og når de pengene borte, så det borte. Men hvis vi jobber med lokale myndigheter for å få det inn i pensum, hvis det faktisk blir noe som blir liggende igjen, og det så det faktisk god bistand, ikke sant? Så det der blir det igjen liksom forskjellen på å kunne sjekke en boks at du har bygd en vei, eller om du faktisk også har sørget for at det eierskap til veien. Per Kristian. Per Kristian Spertli, jeg leder på samfunnskontakt i Norfund. Jeg synes panelet har kommet inn på flere veldig viktige poenger i måte, det å si at okay, vi er nødt til å velge. Vi er nødt til å velge hvor det vi bruker pengene mest mulig effektivt. Men så merker vi ofte da, fra Norfunds side at det en utfordring at når man skal velge, så ofte så går man inn på hvor får vi mest utvikling per krone vi har brukt. Mens vi som kommer i den kategorien som har fått 5% positiv avkastning per år og ikke bruker opp penger, klarer ikke liksom helt å være med på den beregningen som sagt, ja, hvor mange tonn CO2 har du unngått per krone brukt, hvor mange fattige har du bekjempet per krone brukt når vi tjener penger. Og de regnestykkene som kommer på mikrofinans har ofte da vært på bistandsfinansierte mikrofinansprosjekter hvor man har brukt penger, mens vi investerer i mikrofinans som lønnsom, og som da har utviklingseffekter selv om man tjener penger. Og vi får med oss private investorer som Ferd og andre herfra, som med på den type investering. Så det å se hvor det vi kan bruke få maks ut av effektene, samtidig som du ser på den andre delen som Erik var inne på de negative sidene, hvor det du da kan minimere de negative effektene av det du holder på med? Og det ser vi at Norfund, ikke sant? Det veldig vanskelig å se noen sånn på aggregert nivå negative effekter, mens det å putte masse penger i sivilsamfunn i Uganda, hvor du har flere sivilsamfunnsorganisasjoner enn bedrifter registrert, det har noen massive negative effekter på aggregert nivå som du ikke ser når du bare evaluerer det enkelte prosjektet. Erik og så Eirik. Og nettopp derfor bør vi gjøre veldig mye mer av akkurat det Norfund gjør. Ikke sant? Det nesten ingen land i verden hvor bistand så mye som 5% av økonomien, kanskje en håndfull, men nesten ingen. Det ingen steder hvor FN i nærheten å være 1% av økonomien. Så la oss for det første slutte å snakke som om det bistand og FN som driver verden. Men hvis man derimot, så alle steder, selv de fattigste landene, private pengestrømmer, de suverent viktigste, det også hva innvandrere sender hjem, som du snakket om, men også private næringsinvesteringer. Gjør det lettere. Og den viktigste virkemiddelen der å gi en risikoavlastning, og jo vanskeligere landet jo mer det den sentralafrikanske republikk eller Tchad, jo mer må du gi i risikoavlastning for å få en privat pengestrøm. Men en privat pengestrøm kommer med den logikken at det må være langsiktig, det skal bygges opp, det skal tjenes penger, arbeidsplassene skal vare. Det kommer en annen logikk enn den rene gavebistanden. Og du får mye mer ut av pengene. Normalt vil du kunne få 4-5 ganger så mye investering for en krone hvis du driver denne typen garantier. Og til slutt skal jeg si, hvis det var én ting Norge skulle gjøre som virkelig hadde effekt, så var det å bruke en bit av oljefondet på dette. Så du tok 1% av oljefondet. 1%. Det ville vært 150 milliarder kroner til risikoavlastninger for grønne investeringer, som også ville gagne oss, vil til og med være sunn økonomi for Norge. Og selv om det skulle gå galt, det ingen grunn til å tro det, men selv om det skulle gå galt, så tar vi altså en risiko for 1% av fondet, mens de andre 99% av fondet uberørt. Det ville være en global game changer, billettmerk Jonas Gahr Støre eller Erna Solberg. Men så langt har vi ikke turt å gjøre det. Erik Kort også, Karelina. Dette kunne vi diskutert veldig lenge, men ofte sier man what you measure is what you get. Hvis du måler mikrokredittinstitusjoner på hvor mye overskudd de har, altså, det ikke alltid vi snakker positivt om de verste forbrukslånbankene i Europa som genererer store overskudd. Det å lure folk til å ta opp lån og betale 25% rente i året, eller kanskje per måned, kan også ses på som ganske dårlige ting. Så jeg tror hvis vi skal måle mikrokredittinstitusjonene, så må vi måle de på utviklingseffekt og ikke overskudd. Når det kommer til Norfund,
enig i at det er vanskelig å måle noe som drives med overskudd. Jeg mener vi burde putte flere hundre milliarder inn i Nordfund over tid. Det ville tatt tid å oppskalere, men det kunne skapt medavkastning for Norge og bra utviklingseffekt. Problemet i dag er at politikerne har bestemt seg for at alle kroner man dytter inn i en finansiell institusjon som investerer med avkastningsmål, skal telle som bistand. Så det å dytte en krone inn i Nordfund betyr en krone mindre i bistand. Derfor mener jeg at vi ikke burde putte hundrevis av milliarder inn i Nordfund, for da hadde vi kuttet all bistand fra Norge til null i mange år. Men det er igjen et problem politikerne burde løse. Det er ingen grunn til at det skal telle 100% som en utgift. Ja, ok. Asle? Jeg vil bare si et advare på det aller sterkeste. Vi må holde bistanden adskilt fra realøkonomien. Den ideen om at vi skal begynne å bruke oljefondet til, i bistandsøyemed, eller begynne å pøse hundrevis av milliarder inn i Nordfund, vil være ødeleggende for norsk økonomi. Vi må også være såpass voksne at alle forstår at vi sitter her og har gode ideer, og at det sannsynligvis ikke vil funke. Det er erfaringen med bistand, at vi kunne stått her, det samme panelet, vi alle sammen, vi representerer ulike nyanser. Erik er den som har størst tro på kapitalismens frigjørende kraft. Kari-Lena er veldig opptatt av de globale fellesgodene. Liksom det å levere i forhold til marginaliserte grupper og sånne ting. Jeg står her med mitt forsøk å foten på gasspedalen. Saken er at vi kommer sannsynligvis ikke til å drive med bistand så veldig mye lenger. Og dette kan dere da klippe dere selv også til. Jeg var der da Atle Tøye sa at vi kommer ikke drive med bistand så mye lenger. Det var som da stavet. Jeg tror at kombinasjonen av stor mengde korrupsjon, kombinasjonen av at, som Erik helt riktig påpeker, det er ikke, land utvikles ikke primært gjennom bistand. Det er primært gjennom kapitalisme og pengeflyt. Jeg tror at bistand på sitt beste kan bistand fungere. Men bistanden er ganske sjelden på sitt beste. Og jeg synes at det bildet som nettopp ble trukket fram av mikrokreditt, det er jo bistand i et mikrokosmos, ikke sant? At mikrokreditt, hvis mikrokreditt funker, så går det med overskudd. Men bistand er ikke designet for å gå med overskudd, og det er jo noe av grunnen til at vi da, for eksempel i afrikanske land, ikke sant? Hvis du har en mikrokreditbank, så tror jeg at det kan fungere ganske bra hvis det er godt drevet. Men hvis du har 500 ulike bistandsaktører som løper rundt og skal dele ut penger, så funker det ikke. Og det er liksom noe av utfordringen med norsk bistand, er at vi trenger alltid å være kjempeentusiastiske for the next big thing. Det kommer til å bli kjempebra, folkens, men det kommer ikke til å være for alltid. Da rekker vi et siste spørsmål. Ja, men som det kommer, jeg synes jo vi plutselig endte opp med sånn der silver bullet igjen da. Nordfund er, kan jeg fortelle deg, heller ikke det silver bullet. Og jeg tror at vi kanskje, som jeg savnet litt i den debatten, og som jeg for så vidt savner i norsk bistandspolitikk også, er at hvis du ser på hvordan utvikling foregår, så må du både være opptatt av hvordan det private næringslivet fungerer, men du må også være opptatt av hvem som fordeler overskuddet. Og det har ingen nevnt, og en av de erfaringene vi har herfra, som går på hvordan man får mer like samfunn med en bedre fordeling, er jo at det finnes organisering i samfunnet som er motkrefter også, til de som har kapitalen og sitter og skaper overskuddet. Så vi må klare å se litt mer sånn strukturelt på det, og litt mer hvilke krefter, at det er både de ulike krefter vi må støtte opp om. Og det betyr jo blant annet, vi er ikke ute etter å få 100 000 sivilsamfunnsorganisasjoner som flyr rundt. Men ja, vi er interessert i at det finnes fagbevegelser, bondebevegelser, kvinnebevegelser og så videre. Bare ta inn det lille elementet der. Kari-Lene? Ja, vi har jo snakket om fordeling og organisering, eller jeg har i hvert fall nevnt det flere ganger i denne debatten, men jeg er bare lyst til, og helt enig med Norsk Folkehjelp der, at det er jo også et av de stedene hvor bistand kan spille en viktig rolle, og sivilsamfunn er en helt
nødvendig del av demokratibygging og rettighetsarbeidet. Men jeg er litt sånn, det er mange som har annonsert bistandens død, så du er ikke den første, og jeg er helt sikker på ikke den siste. Sånn at det kan vi jo ta et veddemål på eventuelt. Så jeg klyper meg ikke i armen dessverre enda. Fordi det hadde vært fint hvis det ikke var behov, men jeg er helt sikker på at dette fortsatt blir en viktig pengestrøm. Men da er det jo nettopp viktig hvordan bruker vi det, og hvordan bruker vi det best. Og det vi har snakket alt for lite om også er jo nettopp behovene. Fordi vi står her og snakker om hvordan er det vi skal jobbe best mulig, hva er våre interesser, og det er jo nettopp hva er egentlig behovene. Og da representerer vi igjen også litt forskjellige målgrupper egentlig der, sånn at for plan så vil det jo være tenåringsjenter, ungdom, barn, det vil være nettopp rettighetsperspektivet, og for å nå ut til de mest marginaliserte. Og de behovene burde jo være med å forme bistand. Nå skal det lages en Afrika-strategi. Norge skal lage en strategi for Afrika. Men altså, vi må jo lage en strategi som handler om behov på kontinentet med de afrikanske landene hvor vi investerer. Ikke sant? Her er det at vi står og snakker om noe som foregår ekstremt langt unna Norge, bortsett fra pengene som skal da gis til Ukraina og Moldova. Men det er jo behovene som burde være førende. Mm. 30 sekunder hver, Erik og så Erik. Tilbake til utgangspunktet. Det vi har lært gjennom 70 år er at de viktigste faktorene er en sterk stat og en markedsbasert økonomi, kall det kapitalisme, som Asle vil gjerne gjøre. Og den sterke staten er jo viktig for det du sier. Og India er et stjerneeksempel på dette nå. Ja, men de har 8% økonomisk vekst, men det er veldig, veldig godt skjult i vestlige medier. Men de har også en statsminister og politisk system som fordeler den veksten slik at noe av dette kommer til de aller fattigste også. Det er en kjempehemmelighet for den som leser vestlige medier, men det er ingen hemmelighet for India. Og det er også en av grunnene at Modi kommer til å bli gjenvalgt i det valgresultatet er 4. juni med et heidundrende flertall i India. Høy vekst og fordeling av det. Og bare en siste ting. Det var veldig kort. Ja. Er det en ting vi har lært gjennom disse 70 årene, er at den viktigste drivkraften for økonomisk framgang er å bli private investeringer. Mm. Så det å sikre flere investeringer i de fattigste landene er det viktigste vi kan gjøre. Det er også det som står på toppen av dagsordenen for alle fattige land. Jeg har ikke møtt én president da jeg var utviklingsminister eller da jeg jobbet i FN som sa «Jeg vil heller ha bistand enn private investeringer». Alle vil heller ha private investeringer enn bistand hvis de vil velge. Men hvorfor kan vi ikke da bruke mer av bistanden for å sikre at vi får flere og bedre private investeringer med mer fordeling? Erik, veldig kort, siste ordet. Ja, det er en falsk dikotomi å sette opp bistand mot private investeringer. Vi kan jo få begge deler. Ja. Bistand er på toppen. Private investeringer vil skje uansett. Vil Norges økonomi falle sammen hvis vi gir bort 100 milliarder? På ingen måte. Sånn, oljefondet. Les årsrapporten for 2022. Oljefondet avsluttet på 12,5 tusen milliarder. Nå er det på 17,5 tusen milliarder. 5 tusen milliarder på halvandet år i økning. Ja, det er også noe valutasvingning og sånt. Men om vi hadde gitt dobbelt så mye bistand, det hadde ikke hatt en merkbar effekt på noen av oss eller noen av våre fremtidige generasjoner. Det er jo nesten ikke private investeringer i de fattigste landene. Det er i de mellomtingste landene, men i de fattigste landene er det nesten ikke private investeringer. Nei. Og jeg er helt enig at vi skal bruke bistand på å avlaste risiko for en del private, der det finnes markedsvikter. Hedge mot valutarisiko, mot politisk risiko, og den statlige garantiordningen som Norad har satt opp nå, et godt eksempel på det. Men vi må altså ikke sammenligne bistand mot alle verdens problemer. Ingen kan gjøre alt, men alle kan gjøre litt. Og sånn er det også med norsk bistand. Jeg er sikker på at panelet vårt kunne fortsatt en god stund til, men jeg tror nesten vi må runde av der. Tusen takk til vårt dyktige panel, og tusen takk til dere som kom, og dere som fulgte på stedet.